Da står vi her i Nasjonalbiblioteket sitt kartsenter igjen. Og her har vi samlet flere hundre tusen kart fra hele vår historie. Og så har vi tatt fram en del helt spesielt, som kom blant annet fra Ginsberg-samlinger. Og det er kart som gir oss en komplett historie over trykte kart over Norge, nordområdene, Skandinavia, polarområdene, helt fra 1400-tallet og fram til midten av 1800-tallet. Og de er utstilt her. Og sammen med meg her på kartsenteret, det her er Benedikte Brisa. Hun er Nasjonalbibliotekets kartekspert, og hun er antageligvis den som kan aller mest om gamle kart i hele Norge. Og da, Benedikte, må jeg spørre, hva er det du har tatt frem til oss nå? Her har jeg tatt frem en reisebeskrivelse, Gerrit de Feers reisebeskrivelse. Han var med på de to siste av de tre Barents ekspedisjonene i nordområdene på 1590-tallet. Og har skrevet da han skrev dagbok underveis. Han var med på ekspedisjon nummer 2 og 3, men han skriver om nummer 1 også. Men de opplysningene har han fra Barents selv. Wilhelm Barents, han var navigatør og karttegner og ekspedisjonsleder for tre svære ekspedisjoner som ble sendt ut av nederlenderne på 1590-tallet, og målet var å finne en nordøstpassasje. Altså en seilbar rute opp langs norskekysten, rundt Nordkapp og østover nord for Sibir, sånn at man skal kunne komme ned ved Japan og kunne komme til østen den veien i stedet for å seile rundt Afrika. Altså det du sier nå, det er at han Barents, som Barentshavet oppkalt etter og alt sånt som er forbindet med det, han dro ikke opp for å finne hverken Spitsbergen eller isbjørner eller seler eller noe som helst. Nei. Dette var omtrent det samme som han driver med i dag, å prøve å frakte varer til og fra Kina, uten å måtte gå gjennom den gangen Afrikas horn, nå Suezkanalen. Stemmer ikke det? Du, ja, anten at da var det jo, måtte man jo da seile rundt Sør-Afrikas sydspiss. Ja, nettopp. Ja, ikke sant? Ja. Så det er noe av det samme. De hadde ikke lyst til å betale toll til spanjoler som satt og tok toll nedover langs Afrikas kyst. Og det er faktisk kortere hvis man da finner en nordøstpassasje nord for Sibir. Det er en kortere rute til østen. Men det er jo et problem med dette, Benedikte. Og det er at det er jævlig kaldt. Ja. Og det er vel egentlig det denne boken her i stor grad dreier seg om. Jeg må fortelle litt sånn innledningsvis først. Disse ekspedisjonene, det var et samarbeidsprosjekt mellom mange frie nederlandske byer. Og i 1594 så sendte de av gårde to skip, seilte opp rundt Nordkapp og så videre østover derfra gjennom det stredet som nederlenderne kalte Veigat-stredet. Vei, gatt, åpning. Veien gjennom åpningen, det er det stredet som skiller Novaya Zemlya fra det russiske fastlandet. Og videre inn i det som vi i dag kaller Karahavet. Og så var de kom seg nesten til munningen av elven Ob, men der var det så mye is at de måtte snu. Men de kom seg lenger østover langs en sånn nordlig rute enn noen europeere tidligere hadde gjort. Og det er helt tydelig at på disse turene så hadde ikke nederlenderne, de hadde ikke kunnskap om isbjørn. De hadde nok kanskje hørt om det, men de hadde ikke tatt innover seg hvor farlig og hvor svære de er. Og de fer han har, reisebeskrivelsen hans, den ble rett og slett en kioskvelter. Den ble gitt ut da etter den siste ekspedisjonen, og ble sin tids bestselger, utgitt i mange, mange utgaver av en haug med forskjellige utgivere, og med masse illustrasjoner. Og her er det blant annet en illustrasjon av menn oppi en robåt, og med et tau rundt halsen på en isbjørn, og isbjørnen er på vei opp i robåten. Og de fer, han skriver her, at de så da denne flotte hvite bjørnen i vannet, og tenkte, den tar vi med levende tilbake til Amsterdam. Og så kastet de da ut et tau, og fikk rundt halsen på den, og så var planen å hale den opp i robåten. Men isbjørnen den reagerte en smule mer aggressivt enn det de hadde regnet med, så den svømte mot båten og klatret opp i den. Men heldigvis for dem så tauet den hadde rundt halsen, hang seg fast i roret på båten så den svimte halvveis oppi. Og de fer han skriver at det var bare skinnet som kom til Amsterdam.
Unnskyld at jeg spør, men var de litt kørka? Du, altså, vi vet jo at Europa hadde kunnskap om isbjørn både i middelalderen og tidlig på 1500-tallet, men det virker ikke som nederlenderne hadde den kunnskapen der. Jeg vet jo at hvis du går tilbake til middelalderen og tilbake til vikingtiden, så ble det jo isbjørnunger og isbjørnskinn ble jo gitt vekk. Ikke sant? Det var fra nordmenn, skandinaver, islendinger til konger i Europa. Ikke sant? Det var en kjent sak. Men disse har liksom bare hoppet over den. Du, ja, det virker som om her var det en liten glipp i kunnskapen, rett og slett. Men tilbake til, du sier at denne Defer, han lager denne reiseskildringen som blir en bestseller. Og dette minner meg jo egentlig om to ting, det du beskriver her. Det ene er jo sånn Magellan, Vasco da Gama, bare mye mindre kjent som eventyr enn det. Altså de utforsker verden på nordsida. Ja. Og så er det litt sånn Fridtjof Nansen, Roald Amundsen oppdagelse. Ja, ikke sant. Fordi at disse gutta her, de seilte utenfor altså den kjente verden. De befant seg utenfor det som var kartlagt av verden. De visste rett og slett ikke hva som var der hvor de dro. De visste ikke om de annet. Nå var jeg assemblet av å være der, men de visste ikke hvordan det hang sammen med resten. Dette var ikke kartlagt. Så da denne første ekspedisjonen da hadde klart å komme seg til munningen av Ob, og kom tilbake til Amsterdam, så resulterte de en kjempeentusiasme i Nederlandene. Og så året etter så ble det sendt ut 7 skip, og de var søkklastet med handelsvarer som de skulle selge når de kom til Østen. De hadde med seg diamantslipere, gullsmeder, handelsagenter som var offentlig ansatt, som hadde som oppgave å inngå handelsavtaler både underveis og når de kom frem. Tuller du? Altså de var så sikre på at de kom til å lykkes, at de sendte med... Ja, det var de. Yes. Og så klarte da ekspedisjon nummer 2 ikke å komme lenger enn ekspedisjon nummer 1, for det var alt for mye is. Så de kom da omtrent like langt, men siden det ikke var noe progresjon, så ble de regnet som en fiasko. Og tilbake til Amsterdam, for så vidt med halen mellom beina, og så ble det bestemt at de ikke skulle sende ut ekspedisjon nummer 3. Dette hadde da vært et felles nederlandsk prosjekt mellom flere frie nederlandske byer. Og kortversjonen er vel egentlig at Amsterdam så kuppa hele greia. Fordi at selv om da Nederlandene samlet, ikke sendte ut noen ekspedisjon nummer 3, så gjorde Amsterdam det. Mm. Og Barents hadde da vært en av flere ekspedisjonsledere på de to første, og på den tredje ekspedisjonen, som da var et rent Amsterdam-prosjekt, så var han ekspedisjonsleder. Ah. 2 skip la av gårde, 1596. Ingen diamantsliper og gullhandler og det sånt denne gang? Nei, men handelsagenter, ja. Ja? Ja. Og så hadde de bestemt seg for at dette blir liggende fast i denne isen i Karahavet igjen. Vi må prøve noe annet. Så denne gangen så var planen å seile nord for Novaya Zemlya. Ja. Ja, ikke sant? Og på veien dit så oppdaget de da ved en tilfeldighet Bjørnøya og Spitsbergen. Mm. Vi har bildet av inne her, igjen en isbjørn. En isbjørn, det er isbjørnen som har gitt navn til Bjørnøya. Den har en øks i ryggen. Defer skriver at de kjempet i flere timer mot den isbjørnen i vannet, og at øya de var i nærheten av da det skjedde, oppkalte vi etter den. Så øya heter Beren Eiland. Bjørnøya. Det er isbjørnen. Nettopp, så Bjørnøya, som vi da har hørt om på værmeldingene og militærvarsler, holdt de på seg i alle år, det er et oppkalt etter en bjørn de tok livet med øks fra båd. Nemlig, ikke sant, ikke sant. Og så, etter da har oppdaget Bjørnøya og Spitsbergen, så var de 2 skip i denne ekspedisjonen. Og det ene skipet, de hadde et uhell, så de ble igjen og måtte reparere, og så ble det bestemt at de skulle rekognosere rundt dette nye de hadde funnet. Og skipet der Barents selv var ombord, de seilte videre. De seilte videre østover, klarte å komme seg rundt nordspissen av Novaya Zemlya. Der er det kaldt. Der er det kaldt, og der frøs også skipet fast i isen.
Ja. Ja. Så mennene, de måtte få bygd seg en vinterleir, og så overvintret de på Novaya Zemlya. Skal vi se. Nå skal jeg vise frem. Skal jeg finne riktig. Den boka du blar i nå, den hvor gammel er? Dette her førsteutgaven fra 1598 av de Fersche reisebeskrivelsene. Den på fransk. Utrolig. Ja. Her ser vi skipet som da har frosset fast i isen, og de Fer han skriver veldig levende. Han skriver at skipet frøs da inne, og at det knakte og det brakte, så vi trodde at skipet skulle gå i tusen knas. Og det må det på et eller annet tidspunkt ha gjort, for det er aldri funnet. Og han forteller også at det ble skrudd opp og sto helt på skjeve, og de måtte rett og slett evakuere det. Så de måtte gå ut av båten sin og forlate han i isen nord for Novaya Zemlya? På nordøstsiden av Novaya Zemlya. Ja, så det de da gjorde, de fant en del drivtømmer, og så hugget de, ja, en del drivtømmer faktisk, og så hugget de opp deler av skipet, av dekket, og så fikk de bygd seg et hus som de overvintret i. 17 mann. Og de Fer han skriver om kulla, og han skriver om isbjørn. Jeg tror det ordet som går igjen oftest i reisebeskrivelsen hans, det er isbjørn, fordi at de hadde da en isbjørnplage. Altså, de slåss mot flokker av isbjørn. Og kulla var jo skrekkelig. Han skriver at i huset der de overvintret, så hadde de lavet veggfaste køyer, og på innsiden av veggen, selv i køyene der vi lå, var det 2 tomme tykt lag med is, skriver han. Og han forteller også at de var ombord i skipet og hentet kanonkulene, og så varmet de dem på bålet, og så brukte de dem som varmesteiner i sengene. Og han forteller også at det var så kaldt inne i dette huset at når man prøvde å varme føttene sine over bålet, så kunne man risikere at sokkene begynte å brenne før man en gang kjente varmen. Og i tillegg da, så hadde de, var de forferdelig plaget av skjørbuk, altså mangel på C-vitaminer. Det er ikke noe særlig. Og i tillegg så fikk de A-vitaminforgiftning. Etter å ha spist isbjørnlever, som inneholder da enorme mengder med A-vitaminer. Ikke bra det heller. Og de Fers reisebeskrivelse regnes som den første vestlige skriftlige dokumentasjonen på A-vitaminforgiftning. Så vidt jeg vet, så finnes det en fra Østen et sted som er noen år eldre. Men man visste jo ikke hva A-vitaminer var, men man så jo at dette blir man syk av. Dette er utrolig. Jeg visste ingenting om dette. Men denne ekspedisjonen minner meg om en bok og film, fjernsynsserie, Mørkets materie av Philip Pullman, som baserer seg nettopp på at det bor mengder av isbjørn. Ja. Der oppe i nord, som har sitt eget land og sin egen verden og så videre, og det har jeg aldri skjønt hvor kom fra, for jeg har bare sitt isbjørn en og en streifa, men det må jo være her. Altså her er det illustrasjoner av flokker med isbjørn. Ja, det må komme derfra, men dette, det høres jo ut som de er på vei mot stupet. Altså, ja, det er det. Men han har jo skrevet boka, hvordan kom de seg hjem? Du, da den arktiske sommeren kom, eller våren kom, i juni 1597, så forlot de vinterleiren, de forlot skipet, og de seilte samme vei tilbake igjen i 2 åpne småbåter, skipets lettbåter. Rundet nordspissen av Novaya Zemlya, nedover langs kysten av Novaya Zemlya, langs det russiske fastlandet, over inngangen til Kvitsjøen, langs Kola og inn til Kola by, som var et viktig handelssted, og som lå litt lenger inn i fjorden enn der Murmansk ligger i dag. Og de var jo i utgangspunktet 17 mann. 12 mann overlevde. En av de som ikke overlevde var Barents selv. I de Fers reisebeskrivelse så er det flere illustrasjoner fra når de driver og så laster opp i disse småbåtene når de skal forlate vinterleiren. Da ligger det en mann syk på båret, veldig lett gjenkjennelig. Barents hadde et litt sånn kort spist skjegg, og da ligger han syk der, og han døde et eller annet sted på hjemveien, langs kysten av Novaya Zemlya, og graven hans er aldri funnet. Utifra det du beskriver nå, så snakker vi altså da om 3 ekspedisjoner,
som alle sammen er mislykket i forhold til målet, som var å komme til Kina og åpne Nordøstpassasje. Fullstendig mislykket. Ja. Og klin umulig, bare for å ha sagt det også. Ja. De hadde ikke noen sjanse til å lykkes. Det går ikke. De går ikke engang med isbryter i dag, om vinteren i alle fall. Og det er så viktig å få åpne etter klimaendringene. Men så som sagt. Men det er et hav oppkalt til dette, denne ekspedisjonen. Det er øyer, det er norsk territorium og så videre. Men vi er jo på et kartsenter. Og du ser at Barents som leder ekspedisjonen også var karttegnet. Ja. Hva er de største vitenskapelige og kartografiske arvene etter dette? Du, det er en av de tingene de ikke visste da de la av gårde. Det var hvorvidt Novaya Zemlya hang fast i et tenkt Nordpolkontinent, for det var en av tidens teorier, man visste ikke sikkert, at Nordpolen var et digert kontinent, og hvorvidt da Novaya Zemlya hang fast i det Nordpolkontinentet eller ikke, det visste man ikke. Så det at Barents på den tredje ekspedisjonen klarte å seile rundt nordspissen av Novaya Zemlya, da fikk man liksom det på plass. Han tegnet nok en del kartskisser underveis. Han brukte det som var tilgjengelig den gang av kartmaterialet underveis. Og alt dette her kom tilbake til Nederlandene, selv om Barents da omkom på hjemveien. Og sammenfatningen av alt det materialet, all den kunnskapen han hadde tilegnet seg gjennom tre ekspedisjoner, ble sammenfattet i det kartet der. Det kalles for Barentskartet, men det er jo ikke han som har tegnet det, men det er også essensen av den kunnskapen han hadde tilegnet seg underveis. Og her er ekspedisjon nummer tres reiserute tegnet inn. To skip legger i vei fra Amsterdam opp langs norskekysten, litt lenger ut i havet enn langs kysten. Der er de også to. Der er vi to, Beren Island. Ah. Det nye land, det er da Spitsbergen. Nettopp, og der er de også to, de har fulgt med. Ja. Og så ser du når den reiser videre, så er det ett skip som reiser videre. Det er en tegneserie for så vidt også. Ja, ja, ja. Og opp langs kysten av Novaya Zemlya. Der bor det mange seler. Ja, mange seler. Og så kom de dit. Og frem til der er det faktisk ganske nøyaktig kyst som er inntegnet med øyer og viger og fjorder og alt. Ja. Ikke sant. Og på de to forrige ekspedisjonene så hadde de seilt gjennom her og videre østover der. Dette Nordpolkontinentet som man her i kartsenteret kan se på ganske mange kart fra tidligere på 1500-tallet, det er da ikke med her. For her var det da klart at det gikk an å seile nord for Novaya Zemlya. Så det er en av de viktigste tingene. Ja. I tillegg så er altså Barentskartet, det er mye mer korrekt når det gjelder en tidligere kart, når det gjelder norskekysten her, hvor de jo seilte flere ganger. Ja. Altså, dette ser veldig riktig ut. Ikke sant? Man begynner å kjenne seg igjen. Ja, du begynner å kjenne igjen. Og i motsetning til noen kart man sitter på tidligere her, så er jo dette kart, det går an å seile til. Ja, ikke sant? Altså, nemlig. Her kan jeg finne veien. Ja, det er akkurat det. Og en annen ting som dette kartet her byr på, det er at du ser her, vinterleiren, der, så er det ikke tegnet noe kyst videre. Og det var også litt nytt som på slutten av 1500-tallet, at når vi ikke vet mer, så slutter vi å tegne her. Tidligere så hadde det vært mer tradisjon for at vi vet ikke hvor ting slutter, da hekter vi det på noe vi kjenner. Ja, det var en annen variant av å prøve å lave system i dette her. Sånn sett så innebærer Barentskartet en mye mer detaljert kartlegging av nordområdene. Nordpolkontinentet er ikke lenger med. Man slutter å tegne når man ikke vet mer. Norge er langt mer gjenkjennelig enn bare på kart fra noen tiår før. Så dette her er liksom, dette skapte presedens for hvordan man fremstiller nordområdene på kart, og var et kjempeskritt fremover i kartleggingen av nordområdene. Så det betyr at selv om disse tre reisene var egentlig komplett mislykket, de nådde i hvert fall ikke det de hadde planer om å nå, men de bidro likevel til kartleggingen av nordområdene. Og det kan en se av dette kartet her, og hvis en zoomer inn, så vil en også se at kartet har mange sjødyr vi ikke kjenner til lenger, og noen vi kjenner til. Ja. Det finnes kvaler, og det finnes seler, og det finnes monster og andre ting. Ja. Og så ser vi her at Kina og Asia dukker opp i enden. Ja. Det blir det ikke tid til å snakke om nå, men hvis du kommer på kartsenteret, så vil du kunne finne det, og vi kan fortelle om det en annen gang.